Sendingen sponset av Plantasjen, Svedol og Flying Tiger of Copenhagen. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Plutselig var det desember igjen, Lillian. Og juleferien er faktisk rett rundt hjørnet. Vi håper du har sagt deg godt til rette. Det gjør vi, men først skal vi ha fire julesendinger her i studio fra oss i TV-klassen. Velkommen til God jul, Danvik. Vi skal sørge for litt god julemusikk, noen julegavetips og ikke minst vår helt egen julekrim. Og vi har nye hyggelige gjester på besøk hver eneste dag. Og attpåtil så er det flere som vi titter innom. Det stemmer, for vi har nemlig fått inn noen hilsener. Hei, TV-linja på Danvik Folkeskole. Jeg vil bare ønske dere god jul. Jeg trenger ikke å stå sånn, jeg kan jo stå her. Jeg bare ønsker dere god jul. Jeg håper dere får en skikkelig fin tid, enda det jo blir en litt annerledes juleår. Det gjør det jo, men jeg tror det blir bra likevel. God jul! Koselig med peis. Jeg får forslag julesendinger, både peis og ikke minst julesendingene som lages på Danvik. Så jeg, Jon-Niklas Rønning, ønsker alle seerne en riktig god jul. Hei, hei. Ronny Bredåse fra NRK her. Hallo, hallo, hallo. Det er et litt rart år, men da er det deilig at vi kan gjøre alle de tingene som er digg med å feire jul. Kakemann, pepperkake, julelys, juleøl, akkevitt. Du vet, det er tingene som er digg. Så gjør masse av det i jula alle sammen. Kos dere maksimalt til både dere i TV-klassen og resten av Danvik. Riktig god jul. Jeg ønsker alle ved Danvik Folkehøgskole i Drammen en riktig god jul. Og så vil jeg si til alle dere som er elever, å gå på folkehøgskole er en flott opplevelse. Dere kommer til å ha med dere det for resten av livet. Jeg håper dere får mange gode opplevelser, selv om vi lever i koronatiden og må ta mange hensyn. Men dere er et helt lite samfunn inne på denne folkehøgskolen som tar godt vare på hverandre, det er jeg sikker på. Så håper jeg dere får muligheten til å reise hjem til jul, ha det fint med deres nærmeste, og at dere kommer tilbake på nyår og får en fin resten av skoletiden. God jul til alle sammen. Våre gjester er det vi vil kalle up-and-coming skuespillere, sist så sammen i førstegangstjenesten. Velkommen, Sjur Vatne Brean og Tord Kinge. Takk, takk. Takk, takk. Er dere klare for jul, eller? Ja, om vi er. Veldig klare. Ja. Veldig klare. Det er deilig. Hvordan er det jula skal feires i år? Nei, det blir vel noe tre og noe episk ribbe. Jeg er også en ribbe, ja. Ribbefyr. Ribbe, juletre, kanskje gavefyr til og med. Muligens litt musikk. Ja. Møtes vi to, det må vi jo. Det må vi i hvert fall. Ja. Ja, for den debatten om hva man spiser, den slutter jo aldri. Nei. Dere nekter å spise pinnekjøtt på julaften, liksom? Jeg kan spise det meste, altså. Ja. Det går greit. Ja, egentlig altså. Vi er ikke så veldig nøye på det, i hvert fall i min familie, så i år hadde vi liksom... Hva skal vi spise til jul? Liksom? Det kan være hva som helst. Det er noen som spiser liksom kalkun. Og, lutefisk. Og, ja, lutefisk. Og, hvis man er vegansk, så er det jo, da kan man ikke spise noen av de tingene, på en måte. Hva er det viktigste som skal være på ribba, da? Svor. Ja. Word. Men noe tilbehør. Ja, hva er riktig ribbetilbehør? Er ikke det tyttebærsyltetøy? Eller er det helt på bærtur der? Nei, det er lutefisk, det. Ertestøy. Det er sånn løke, sånn der sylta... Surkål? Surkål. Ja. Rød surkål. Hva er deres beste juleminne? Minne? Ja. Jeg fikk en... Altså, veldig dårlig på... Jeg har fått veldig dårlige gaver. Familien har også veldig dårlige gaver. Det er sant. Men jeg fikk en gang en Duplo... Kaptein Sabeltann båt. Som var helt rå. Da ble jeg jævlig glad, altså. Mm. Ja. Hvor lenge beholdt du den? Jeg tror den er et eller annet selv. Jeg lovte et eller annet. Godt å høre. Mm. Nissen var jo også en stor, naturlig del av julen, da man var yngre. Har dere noen morsomme nissehistorier? Nei, jo, vi har jo... dette her kan man, det er litt moro, men det kan også være litt viktig. En veldig viktig sak. Det er nemlig en fyr som vi jobber med, som heter Alvin Müller. Og han er veldig overbestemt om at nisser finnes. Eller ikke nødvendig. Jo, jeg tror kanskje det. At nisser eksisterer, da, på ekte. Fordi da han var liten, så han, og man ler, for det er jo veldig gøy, men det,
Han så, våknet opp litt på natta, i et mørkt rom på en måte. Han lå på hytta her eller hos noen andre. Og så våknet han opp, og så sto døra åpen. Og så hørte han en lyd, og så ser han ut døra da, og så... Så fortalte at det løper en bitte liten nisse forbi. En sånn 20 centimeter høy liten nisse. Ja, og så med skjegg og sekk på ryggen. Ja. Altså sånn, det var nisse, altså. Ja, nisse. Ja. Og altså, han ble livredd, og at han... Hva må det... Det er jo verste han opplevd. Det er det verste han opplevd. Men, og det her står han fortsatt veldig sterkt på. At sånn nisse faktisk eksisterer. Og jeg tror på at... Det tror jeg på. Jeg tror litt på det. Altså, når han forteller den historien selv, så er det som han må tro på det. Ja. Han kødder ikke det heller. Han kødder ikke det. Så det er egentlig også en liksom oppfordring til hvis noen liksom... Hvis noen kjenner noen som også tror på det her, så må man ta kontakt med Alvin Müller. Ja. Finn han på Facebook, Alvin Facebook. Müller. Hvis du også har sett en nisse. Ja. Bestemoren min har også sett nissen to ganger. Oi! Ja. Shit. Ja. Vi har jo hatt vår egen nisse på skolen, Ida, som har sneket seg rundt. Ikke like liten, kanskje, men vi har hatt en egen nisse. Ja. Og hvem er det egentlig? Det skal vi ta en titt på nå. Den dere tror er nissen, kan dere sende inn til nummeret som kommer opp på skjermen. Husk å skrive deres eget navn og hvilken linje dere går på. Og så får vinneren kanskje en liten premie. Vi får se hvem som vinner. Men, Sjur, du har jo spilt din julefilm før som storebror i Ekspedisjon Knerten. Riktig. Det gjør du. Men vi lurer på, av alle produksjonene du har vært på, hva er det du liker best? Liker du best å være på scenen som i teater eller foran kamera? Det er jo... Jeg liker begge deler veldig godt. Det er veldig moro med begge deler. Alt er jo liksom like skummelt. Hvis man spiller i noe, så gjør man noe, og så blir det liksom lagret der. Mm. Og så plutselig skal liksom sånn 100 000 av folk se det, som er en helt sjukt konsept. Men det er også veldig skummelt på scenen, for der er det jo sånn direkte møte med publikum. Og det får man ikke på sett, liksom. Mm. Nei, jeg vet ikke. Altså, det er jo en sånn... Best of both worlds, liksom. Hvilken produksjon tar du med deg mest erfaring fra? Det tror jeg nok er Ute og stjele hester, som jeg spilte litt i. For jeg hadde en drøm om å spille med enten Stellan Skarsgård, eller spille i en film som Hans-Petter Moland har regi. Og så fikk jeg til det, og det... I én. Det er det sjukeste, fineste jeg har fått oppleve, sånn sett. Ja. Det er bra jobba. Det er fint. Mm. Men Tord, ja. Du har spilt i Nudes på NRK, ja. Og så har du spilt i kortfilmen Sandbox, ja. Hvor du var en psykopat. Ja. Ja. Og i Nudes så ble du også fremstilt som skurken i serien. Ja. Og nå skal du spille i en film der du er en gutt som faller utenfor å bli høyreekstrem. Ja. Hvordan er det å spille sånne roller? Jeg synes det er egentlig det er på mange måter mer spennende enn å spille en straight guy, da. Fordi jeg synes liksom at når du, jeg vet ikke, det er noe med å liksom gå inn i det som er mer sånn spennende, og så må man liksom rettferdiggjøre det på sin måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Det er det jeg liker med det. Når du er en skurk, så må skurken ha liksom må rettferdiggjøre det overfor seg selv, da. Og det synes jeg er veldig spennende å forske i. Hvor tar du ondskapen fra? jeg ser litt ond ut. Jeg kan se ond ut. Jeg har veldig store øyne. Jeg kan se psykopat ut. Og så... Jeg tar det egentlig ikke fra så mange. Jeg vet ikke, jeg bare... Du er jo veldig god på å finne... Altså, alle som er onde tror jo det vi ser på som ondt er godt, på en måte. Da. Så du finner jo liksom det... Hvorfor de tenker at det er godt, liksom, da, føler jeg. Ja. Så, ja. Det. Sånn som vi har forstått, så er dere bestekamerater. Korrekt. Og dere har spilt sammen første gang i tjenesten. Hvordan er det å jobbe med hverandre som kollegaer? Går dere hverandre litt på nervene?
Nei, det var egentlig ikke. Det var veldig gøy, faktisk. Det var veldig, altså, hyggelig. Førstegangstjenesten er jo det eneste vi gjør, er jo bare sitte og være helt stoneface og nikke, på en måte. Ja. Men det var veldig moro å få spille sammen. Ja, det var kjempegøy. Vi sa jo, vi har snakket om lenge, sånn, å, det har vært moro hvis vi kunne spille noe sammen. Ja. Og så hadde vi hadde den samtalen nok en gang, ikke sant? Ja. Og så to dager etterpå, så får Tore telefonen fra NRK. Og så lurer de på sånn, hei, du ser at du har kompis med Sjur og sånn. Ja. Har du lyst til å være med i førstegangstjenesten? Så fikk vi endelig gjort det da. Kjempegøy. Mm. Det var jo en veldig stor suksess. Ja. Den ble sett av over 3 millioner nordmenn. Hvordan var det for dere? Jeg har sett halve. og jeg synes også det var gøy. Man har blitt gjenkjent for det. Ja. Ja. Ja, man blir jo gjenkjent for det på en måte, ja. som er veldig, veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Jeg har sett fanet ditt av deg, Tord, på TikTok, ja, fra førstegangstjenesten. Jeg har fått med at jeg har fått med meg fanet ditt. Det er veldig gøy. Vi får jo høre at det er han sjekker fra førstegangstjenesten. Det er det jo. Det er det stakk om. Vi har gjort det som banter selv da. Vi har en banter på det da. Han sjekker fra førstegangstjenesten og han andre. Men hvis dere skulle tatt en julefilm som dere veldig gjerne hadde hatt lyst til å spille i, hvilken rolle hadde dere stjelt? I Love Actually, han duden, han med gitar, han er den syke... Artisten? Ja, artisten. Jeg husker det. Hvem er det som spiller han? Ja, hva heter han skuespiller? Nei, kanskje ikke. Men i hvert fall, han, jeg vet ikke, det er gøy rolle, ass. Det virker dritgøy. Han er bare helt sånn... Oppå der, ja. Slevende. Hugh Grant, spiller ikke han i mye julefilmer? Jo. Et eller annet. Ja. Jeg vil egentlig spille mot Hugh Grant. Eller spør skissescenen med Hugh Grant. Det hadde vært jævlig fatt. Drømmerollen til læreren vår, Tonje, det er å få spille seg selv i en julekrim. Og det fikk hun lov til. Her er første episoden av Jakten på juletresleiva. Endelig var julen kommet til Danvik. Folken er i full sving med juleforberedelser. En elev som er ekstra opptatt av at julen skal bli ekstra spesiell i år. Det er Leif fra TV-klassen. Inne på kjøkkenet står som vanlig kokken Ørnulf. Han har jobbet der siden tidenes morgen og har alltid kontroll på hva som skjer inne bak de magiske dørene på kjøkkenet. I dag skal han forberede grøt til den berømte julegrøtfesten. Han skal faktisk lage så mye grøt at det kan mette hele Drammen, pluss noen til. Denne julegrøten, den kan bare lages av den magiske juletresleiven. Tresleiven er nemlig laget av juletreet til selveste julenissen. Det er dette som gir dens egenskaper, som gjør at den kan lage så god julegrøt at det blir jul i hele Drammen. Alt var klart for at årets julegrøtfest skulle bli den beste de noen gang hadde hatt. Spesielt ikke Hege. Du vet hun ikke er noe glad i nisser. Shit! Men hvorfor er du så stressa? Noen har stjålet sleiva mi! Hva? Er du sikker? Tror du jeg tuller med sånt? Hvis jeg ikke får rørt i grøt med den sleiva i morgen, så blir det ikke noe jul i år! Noen dager er dette for noen av hvem er det som har stjålet julegrøtsleiva til Ørnulf? Å nei, blir også jula i år ødelagt?
Følg med i neste episode av Jakten på juletresleiva. Grøss og gru, dette er spennende. Det er veldig spennende. Tenk at han har tatt sleiva til Jørnulf. Ja, noe så slemt. Det er noen som tar, og så er det noen som er glad i å gi. Ja. Hvordan går det med julegaven i år? det er sånn droppet å tenke på. Du måtte ta det opp. Altså, jeg har egentlig ingen. Har dere kjøpt julegaver til hverandre? Kanskje vi burde gjøre det? Kanskje vi burde gjøre det. Ja, nei, jeg er også veldig dårlig der. Ja. Jeg har noen veldig fine søsken som er sånn, skal vi spleise på den julegaven? Og så sier jeg sånn, ja, la oss gjøre det. Og så slipper jeg liksom å ta ansvar for det. Men jeg kan hjelpe dere litt da, med hverandre. Ja, hva ønsker du deg til jul? Til jul så ønsker jeg meg et brett. Det er på en måte et snowboard, men det er ikke et snowboard, for du står bare rett oppå det, og så er det sånn sandpapir med sko. Og så bare, altså mest vanlige sko, da. Og så kan du oppå snøen. Det er det du skal ha til. Klarer du å fikse an det her? Nå tenkte jeg sånn, det heter sikkert noen snowboard eller noe, men det er jo et snowboard. Ja. Men jeg snowboard uten bindinger, da. Jeg skjønner, ja. Lillebroren min har faktisk det. Men hva jeg ønsker meg? Jeg ønsker meg, snakket vi ikke om det nå for litt siden? Jo, kanskje. Fan, nettopp ut hva jeg ønsket meg. Jeg er veldig dårlig på det. Jeg vet ikke. Kanskje en sang? En sang til deg? Ja, det har vært jævlig gøy. Så koselig. Ja. Hvem er det mest krevende julegaver til? Er det svigers? Det er søsken, synes jeg. Jeg har to store søsken. Og så, ja, det er vanskelig, ass. Fordi liksom, det har jeg alltid gjort. Alltid brukt det trikset at jeg har gitt dem noe jeg har lyst på selv, når jeg er mindre. Mm. Sånn at de er sånn, takk, og så legger jeg det igjen, og så får jeg det. Men nå kan man på en måte ikke gjøre det lenger. For nå tror jeg de forventer liksom at nå er jeg 20 år gammel, så nå kan jeg altså gi dem noe. Gi dem noe. Og da er det sånn, hva gjør man da? Sånn, en sokk? Eller? Men da tror jeg bare jeg går for det gode gamle trikset. Morsomme hatter. Hatt en slager. Nice. Det ønsker jeg meg også, egentlig. Ja. Det er krevende å kjøpe gave til de som ikke har ønskelisten klar. Men frykt ikke, for vi har noen tips. Hei og velkommen til første episode av dagens julegavetips her på God Jul Danvik. I år, på lik linje med alle andre år, kommer nå den tida som vi skal gi gaver til våre nære og våre kjære. Og nok en gang så er ikke ønskelistene særlig lange, og ingen vet hva de ønsker seg til jul, og da er det ikke lett å gi gaver til jul. Hvert år sitter man og googler cool Christmas gift ideas og what to give mom for Christmas. Men enten det er til venner, kjæresten, besteforeldre, mamma eller pappa, skal God Jul Danvik i år hjelpe deg med å gjøre dette til en litt lettere utfordring. Er du en av de som pleier å være tidlig ute med gavene hvert år? Kanskje du liker å handle på nett, eller se om du finner noe mer personlig der? Kanskje du til og med lager noe selv? Her er tipsene for deg som har litt ekstra tid å gå på. Først og fremst, om du er crafty, lag noe selv. Strikk noe om du kan strikke noe, mal eller tegn om du kan tegne for eksempel. Folk elsker ting som er laget for hånd. De elsker å få noe som føles laget kun for dem, og det føles veldig personlig. Det betyr alltid veldig mye. Det er i tillegg billigere å lage enn det er å kjøpe. På nettet finnes det en rekke kjekke saker og ting som har personlig preg. Man kan kjøpe smykker med egen tekst på. Det er også mulig å kjøpe stjernekonstellasjon og gi den eget navn. Alle jeg kjenner som har fått dette før og som jeg har gitt til har vært kjempeglad for denne gaven jeg sa. Noen nettsider tilbyr muligheten til å laste ditt eget bilde på diverse gjenstander. Dette kan man fort gjøre ganske mye gøy med, eller gi noe veldig koselig og eget til noen du er glad i. Ja, på foto og lignende, la deg lage fotobøker, kalendere etc. med egne bilder. Disse er alltid veldig personlige og betyr ofte en del. Treffsikkert hos besteforeldre og foreldre, men også hos bestevenner eller kjæresten for eksempel. Sist men ikke minst, noe som kan være enda bedre å gi i gave, er å tilbringe tid sammen. Å gi gave til alle i vennegjengen kan fort være stress og kostbart, og den tanken er du mest sannsynlig ikke alene om heller. Så derfor er det mye bedre å heller kanskje spørre gjengen om de skal droppe gavene i år, og heller samles i jula når alle er hjemme, og for eksempel dra på kino sammen, eller lage mat sammen, dra på tur, gjøre noe i lag, eller oppleve noe sammen, og så kan man heller betale hver for seg, og så blir det automatisk mye billigere og kjempe koselig. Virkelig en gave som varmer. Det var dagens julegavetips med God Jul Danvik. Ikke glem at det er tanken som teller, og følg med i morgen for å få med deg flere tips. Vi har fått mye forslag på hvem dere tror nissen er, men alle er på villspor.
så vi har fått inn et lite hint fra nissen, og det er: dere tror kanskje at jeg er en av dere, men jeg har mer ansvar enn som så. Mm-hmm. Så da får dere tenke dere om å sende en ny melding på hvem dere tror det er. Vi håper også at dere får slappe deg ordentlig når dere kommer hjem til juleferien. Men Tore og Kjør, dere får kanskje ikke slappe helt da, for dere jobber med revy. Ja. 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 Ja, vi gjør det. Vi gjør jo det. Vi setter jo opp Munch-revyen i år, som er veldig gøy. Vi har spilt revy selv. Men nå er det jo, det er jo corona, som gjør at Munch-revyen i år den er utsatt til april, faktisk. Ja, til påske. Til påsken. Men vi holder jo fortsatt på da, og jobber med det, og utvikler og skriver og... Og lager ting og tang. Bare at det blir litt mer en pauseperiode nå, så kommer vi mer intensivt tilbake litt senere. Men det blir veldig, veldig, veldig bra. Det blir helt rått da. Så alle må komme og se Munch-revyen 2021. Skal det blir kjempebra. Men er det aktuelle med noe annet da? Hvor er det vi får se dere neste gang? Du kan starte. Nei, det er jo, det kommer jo snart ny sesong av Rådebank. Som jeg tror kan bli veldig, veldig bra. Og så er det jo litt forskjellige ting her og der. Plutselig dukker man opp. Ja. Og så, ja, jeg også kommer i den filmen, den var ikke det høyre eksempel, og også, ja, så har vi noen greier og sånn. Ja. Ja. Til slutt så lurer vi på om dere har noen gode tips, for vi har en skuespillerklasse her på Danvik, og de trenger noen råd til hvordan man kommer seg opp og frem. Okay. Bare prøv å digg alle. Ja. Det er så hyggelig du kan. Ikke vær diva i hvert fall. Nei. Være kjempe hyggelig mot absolutt alle. Og ikke minst, man må bare jobbe. Ja. Og bare sende mailer, sende søknader, lese seg opp. Ikke vær flau. Ikke vær flau. Du må drite litt i sånn... Du må bare selge deg selv, rett og slett. Si ja til å komme på intervju på Danvik Folkehøgskole, liksom. Vi gleder oss veldig til vi får se dere på skjermen igjen. Ja. Og vi setter veldig pris på at dere ville komme. Tusen takk. Skikkelig hyggelig. Takk. Ordentlig hyggelig. Kjempehyggelig. Nydelig studio. Fantastisk. Wow. Tusen takk. Vi er ikke helt ferdige, for vi skal ha litt julemusikk her i studio av Simon Solberg Skorpen med The Christmas Song. For det blir nemlig ikke jul uten julemusikk. Men først så har vi noen flere hilsener. Kjære alle sammen på Danvik Folkehøgskole. Jeg ønsker dere en riktig god jul. Kjære alle på Danvik Folkehøgskole. God jul. Hei, TV-klassen på Danvik. Håper dere får en veldig, veldig fin jul. Mitt navn er Lars Berrum, og det er en ære for lov til å komme inn og ønske dere en god jul. Det har, sånn som jeg har lest i media, vært litt trøblete på Danvik hva gjelder korona, Drammen generelt. Så jeg håper dere har kommet dere igjennom det, og at det blir bra TV-folk ut av dere. Det tviler jeg ikke på. Men det er bra at det har vært litt koronautbrudd på Danvik egentlig, fordi at det viser at det er en sosial gjeng, og det er det viktigste. Dere er jo unge, ikke sant, innelåst i noen brakker og i Drammen. Dere er jo ikke noe fare for noen andre enn dere selv. Og så vidt jeg har skjønt Danvik, så er det å ha korona kanskje ikke det mest farlige som foregår på Danvik. Er det vel? Jeg vet ikke hva jeg snakker om. God jul! God jul! Hei, hei. Håper dere kommer dere godt gjennom skoleåret, selv om i disse spesielle tider. Tenkte jeg bare skulle stikke innom og ønske dere riktig god jul, og stå på videre, så kommer vi oss gjennom dette. God jul! With their eyes all aglow
They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Takk til Simon, og takk for oss. Vi ses igjen i morgen. Ha en fin dag videre, og god jul, Danvik!